Hei, og velkommen til Bak scenen. Jeg heter Trond Harald Hansen, og i denne podcastserien skal jeg finne ut hva som skjer på baksiden av norsk showbiz-bransje. Enten det produsenter, skuespillere eller artister. Og i dagens episode så prater jeg med en som har underholdt helt siden slutten av 70-tallet, både på TV, radio, plater, film. Vi kjenner ham fra Vaselina Bilopphøggers, og blant annet som Torstein i Carl & Co. Lista lang, og jeg gleder meg til å snakke med Elda Vågan. Bak scenen med Trond Harald Hansen. Eldar Vågan, ja, velkommen hit. Takk for det. Alt bra? Alt fint, jeg fin i magen og oppegående igjen. Det bra. Ja. Musiker, det lov til å si skuespiller? Å oh, ja, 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 si og vil du. Ja. Ja. Løsarbeider kan du kalle meg. Løsarbeider? Ja. Og så har du holdt på lenge. Ja, ja, jo. Jeg føler ikke det selv da, men jeg har vel holdt det gående nesten hver helge fra jeg var 16-17 år. Hva var det som var starten da, til alt sammen? Ja, hvis du mener starten på Vaseline eller offer, jeg begynte Bajasj, å spille. Egentlig? Starten var at jeg hadde jo gått og tatt pianoundervisning fra jeg var 4 år. Og så ble det litt kjedelig da jeg ble tenåring, og så ble jeg med i symfoniorkester på Gjøvik, et ungdomssymfonikerorkester. Da spilte jeg strykeinstrument, ja. Cello spilte jeg da. Spiller jeg da, spiller jeg nå. Men så er det moro å spille popmusikk da. Rockmusikk, selvfølgelig. Og da var det slik at jeg lærte meg å spille gitar selv. Nabogutten hadde en elektrisk gitar i et uferdig prosjekt fra mannskolen. Elektrisk gitar, men så fikk jeg kjøpt den for 50 kroner, og så gjorde jeg den ferdig. Og da fikk jeg noe å spille på. Og så var det som var starten, kanskje, på alt av tullet som jeg er mer kjent for å drive med. Jeg husker, for det er ikke så lenge siden, at vi Bajasj, som bandet etter hvert var heten, hadde øvinger inne på musikkrommet på videregående skolen på Lena. Så måtte jeg inn på rektorskontor og forklare meg for deg at jeg hører dere spille rockmusikk på musikkerommet, sa rektor. Å nei, vi driver ikke med det. Nei, vi blir bare over, for det. Han visste jo at jeg spilte i symfoniorkester, og jeg spilte i symfoniorkester og den andre, vet du. Men det var jo selvfølgelig rockmusikk vi spilte. Det var hele poenget da, å ha øving, men du må jo øve på det også. Ja, ja, selvfølgelig. Husker først, etter den første spillejobben vi hadde, vet du, det var på Dalheim i Hurdal. Nei, på andre siden etter Totenåsen og Anna kommune, så da var vi litt tøffe da, vet du. Litt popstjerner, litt korte jakker og slengebukser og et høye herder og greier. Stod der og spilte, så hadde jeg med meg en gitarforsterker da, som var litt, dessverre litt liten. Men jeg fant en papask på Dalheim, så var omtrent like stor som gitarforsterkeren, og så og så tredde jeg høyttallet trekket over den pappasken, så fikk jeg satt forsterkeren min oppå, for da så det dobbelt så stort ut. Ja, ja. Men det var jo slik den gangen der på 70-tallet, at hvis vi skulle spille Deep Purple, eller Uriah Heep, eller Tin Lizzy, så skulle ikke vi bare, hvis vi skulle selvfølgelig låte som gitaristen, skulle låte som Ritchie Blackmore, og se ut som Ritchie Blackmore. Så det var veldig mye øving, og det var veldig viktig for oss å være flinke til å spille. For å stå der og spille Tin Lizzy, spille Deep Purple låter og spille gærlig, det går ikke an. Det går ikke an, vet du. Vi var nok ikke så helt nøye med å lære oss teksten på låten. Det var mine mistanker om at vokalisten var mer eller mindre fan på forskjellige vers, både i Jethro Tull og Uriah Heep, men slik var det. Dette var jo en tid som folk ikke hørte så veldig nøye etter på engelske tekster, og jeg må innrømme at det er til før i mitt voksne liv at jeg begynte å høre etter, og er det Ian Anderson synger om her i Jethro Tull-platen, og ja. Er det låten egentlig handler om? Hva er det de vil? Ja, jeg fikk meg en liten overraskelse, jeg begynte å analysere, hva er det låten på Aqualung egentlig handler om? Men, det er en annen historie.
Da spilte ingen rolle da. Det var fine låter, tøffe rocklåter. Og stjernelivet. Ja, altså, men vi måtte jo spille noen ikke danselåter da. By the Rivers of Babylon. Og It's a Heartache. It's a Heartbreak, som en heter Hudaren sa. Jeg tror vi sang det selv. Veldig bra. Dere går jo også ut en EP. Ja, jo da, vi ble jo distriktsmesterer i NM i rock, vi i Bajars, og vi var med på landsfinale på Jordal Amfi, og kom på NRK i 6:30. Og vi spilte inn en EP på Polygram, og vi skulle spille inn LP. Vi hadde repertoaret slik nesten klart av en hel LP. Men så var det jo slik da, med alle andre gutter som da blir 19-20 år gamle, at noen skulle i militær, og noen skulle begynne på skole utenbygd, og så kokte det litt bort i kåren. Så det ble litt noe LP med, eller album da, med Bajars fra Toten. Men derimot så hadde vi en bussjåfør da, som kjørte oss. Bilopphøgger Arnulf Poulsen. Og han hadde trommer. Og han hadde Rockabilly Boogie med Robert Gordon på kassett. Og han kunne alle låten, for den hadde han spilt sammen med kameraten sin i båten hele sommeren. Og den kassetten av det albumet Rockabilly Boogie, det hadde jeg også, vet du. Så det var en liten åpenbaring der, skjønner du, at det som kom ifra New York på den tiden der, for det var på bølgen til noe som ble kalt The New Wave. Plutselig så skulle popmusikken og den kommersielle popmusikken forenkles. For på 70-tallet så var det jo veldig mye popmusikk som var mer eller mindre overprodusert. Det var jo 100 feler og trompeter og tamburiner og gitarer. Ja, for eksempel, altså ABBA da, der er det veldig arrangert. Altså, det er ikke overarrangert, men mye til den musikken som lignet ABBA, som var enda mer overarrangert, og det var popsangere med hårsveiser og slengbokser og det ene og andre, så kom den rockmusikken, den primitive rockabilly-musikken med Robert Gordon som et børseskøtt, med trommer, bass og gitar, og det låt så tøft, og det var 50-tals repertoar som var spilt på en litt skremmende, stygg måte. Slik at dette ville jo Ea Poulsen spille da. Så hadde vi fast hjemme at Pillepøggeren. Det var jo fast der her hjemme at Pølsen, da. Så. Og da reste jeg hjemme, og så hentet jeg meg en kassegitar, og så spilte vi oss igjennom hele albumet Rockabilly Boogie med Robert Gordon. Og så kom det innom juleboker da, i romhjula, 79. Og for å få juleboka og endre litt dårlige kamerater til å flire, så fant de på norsk tekst, jeg vet du, på den låten der. Så gliste de da, vet du. Ja, så det var det som var forløpet til Vasslina, at jeg sto der og fant på det der teksten på albumet til Robert Gordon. Mm. Og så var det et nytt år da, med Rock-NM, distriktsuttagning på Gjøvik Kino. Og da meldte vi oss på. Vi hadde ikke noe besetning, men jeg visste i hvert fall at det skulle være Arnulf Poulsen på trommer, og så fikk jeg med meg vokalist Bjørn Berg fra Lena. Han var tidligere bassist i Bajars, og jeg visste at han likte Robert Gordon. Så fikk vi med han da, og så kom det med en Torbjørn på bass, og så to kamerater fra Tonheim Folkehøgskole. Nei, tre kamerater fra Tonheim Folkehøgskole. I mannskore Vrakpant. Vrakpant, ja. Stemmer. Og da hadde vi en besetning, og så spilte vi noen, en par tre låter av Robert Gordon, og så en par Buddy Holly låter. Og vi spilte også Bebopalula av Gene Vincent. Dette var jo selvfølgelig bare på tull, og så vent. Vi den distriktsuttagningen da på Gjøvik Kino til alle for store forskrekkelser, men vi fikk jo, vi var til publikumsfavoritter vi da, og vi var glade gutter da, vet du, og hadde et lite show vi da, og vi var jo litt forberedt da på der vi skulle spille, og da måtte vi i landsfinale på Lady Leanghallen, men på, vi var i landsfinale i Trondheim, Nidarødhallen, ja, Trondheim.
Og der var det bemerket da, vet du. For jeg hadde med meg en 7,5-watt gitarforsterker, og Pølsen spilte med visper på trommer og lekk, ikke sant? For der vi skulle jo bare ha oss en fin tur og hadde et show i da, vet du. Så vi hadde med kjæresten vår i bussen, og vi skulle ha det morsomt da. Men det endte jo opp med at vi gjorde en gramofonavtale med Polygram, og så gjorde vi et album, 24 timer service. Og det albumet, det var det låten som vi spilte live. Så det var rett ifra Gjøvikmarken, live, og så inn i studio i Oslo, og spilte vi inn albumet live. Jeg tror vi brukte 2 dager på å spille det inn, ja, og så brukte vi 1 dag på å mixe og litt forskjellig. Så ble det albumet da. Låta «Gi meg fri i kveld», den er vel omtrent legendarisk, hvor ja. Høggeren halvveis skriker en slutt nå, Eldar. Ja, for det at, «Gi meg fri i kveld», og så er det generalpause. Og så begynte Pølsen å tenke på, er det en, eller 2, eller 4 takter pause? For dette hadde ikke vi vært så nøye med under øvinga. Så det kom helt av seg selv, da. Men den sluttreplikken, den måtte vi legge på etterpå, da. Ja. Det var pålegg, men den som kom i mellom. Veldig bra. Litt sjov, da, for det at... singelplata «Gi meg fri i kveld» og «Bilepøgerbugge» var til spilt inn i ferietida til Polygram, utenom det som ble lagt. Og det var Audun Tylden av Jan Pølsen som skar igjen og fikk bukke en dag til å spille inn og mikse 2 låter. Da. Og så kom det inn så mye bestillinger på den greien der. Og rett å si at det er platefabrikken nede i, ja, i Oslo her, da, så... låg Teamtrykk som laget alle platekovra. Og Teamtrykk, de laget også et blad som het Kriminaljournalen. Og da hadde de fått en bestilling på, var det 7000 singlealbum, singlecover. Og da var det sensasjonsopplag i Kriminaljournalen, vet du, på at vi selger mer enn ABBA. For da Teamtrykk laget jo platekovra til ABBA, de da. Åja. Det som var hemmeligheten var at ABBA solgte nesten ingen singleplater i det hele tatt. De solgte 100 000 et album, men nesten ingen singleplater. Men Vaselina solgte mer i singleplater enn ABBA. Vet du. Da ble det sensasjonopplag, og så kom singleplater også. Hev VG seg på, og så hev Dagblad seg på, Aftenposten og NRK. Så var det i gang da. Var det etter det at du ble kontrakt om et helt album da? Ja, det har vært album. Men det albumet var ikke noe problem med oss, Vaselina, for vi spilte jo live, og vi spilte jo inn der, vi spilte live da. Det var litt kort album, det var jo bare på, er det på? 40 minutter? 37 minutter, kanskje, det samme. Så alt er innspilt live, mer eller mindre? Ja, for det er jo slik repertoaret våres er da. Det er jo trommer, bass, gitar, etter hvert blir det piano, og så blir det saks. Altså, det er slik rockermusikk, skarvare. Det var litt det som var opprør også, for det at de første opptredene, de første konsertene som vi i Vaselina hadde, under navnet Vaselina, da skulle vi stå og være tøffe. Vi vet, vi skulle stå der og liksom prøve å skremme opp noen unge, pene jenter på min egen alder og greier, vet du. Og så funker jo ikke det så godt, da. Så begynte de å prate litt tull, da, mellom låten. Og så flere folk, da. Og neste spillejobb, så da måtte de planlegge litt mer tullprat, da. Og enda mer tullprat, og så var det da som ble stilen. Når vi kommer frem til 1981, så blir det en del endringer. Bjørn slutter. Bjørn Berg slutter som vokalist, ja. Bjørn gikk jo på skolen. Gikk på teknikeren på Gjøvik og drev med, var flink på skolen og ville fortsette med kjemiutdannelse. Og ja, Vaselina, det var jo bare hobbyprosjekt. Slik var det, men vi ville jo fortsette da, selv om en Bjørn slutte, så var det en showman på Gjøvik da, fra Hunderen, Viggo Sandvik. Han kjente jeg for det at Viggo, han arrangerte bierstobe på Gjøvik hver torsdag, eller teknikerkro på Torveten hver torsdag. Og der var jeg da, vet du, som sier kunde eller deltaker på ølstafett. Ja.
Jeg var jo blakk, så men var jeg med i ølstafetten, så fikk jeg be en halv liter da. Ja. Viggo, han sto med trompeten sin og arrangerte ølstafett, og hvis det kom noen jenter da, som hadde store pupper, så da ble det sekkeløp. Så der var rett og slett alle varer meg I Vasslid da. Ja, vi hadde liksom en leken businessprat da, vet du, på hvor mye jobb det skulle være, og han skulle synge, for det, nei, han hadde spilt I danseband og rockeband, så det at han var ikke interessert I å reise rundt og spille så mye lenger. Han var for gammel til det da. Han var nesten 30 år da. Ja. Så det skulle bare være ei og enda helg på Østlandet. For det var jo det som var bukket, ei og enda helg. Løpet den vinteren. Men det var til litt mer å gjøre på han da. Det ble jo en del mer, ja. Ja, vi solgte 100,000 album da, det første. Vi ga ut, og da måtte vi følge opp. Og da måtte vi bli litt mer profesjonelle, både I stil og form da, hvordan vi spilte det inn. Og det var godt og vondt, egentlig. Det hjelper jo å øve, det hjelper jo å forberede seg, og stille opp uforberedt, og være helt bias. Det høll litt da, vet du, hvis du... skal stå og spille på si, Drammens messe for si, 5,000 tilskuere, og det bra betalt og fine jobber, ikke sant? Da må du ha noe mellom, da, vet du. Ja. Og da var det å øve, da. Driver på. Ekkelt og greit. Ja. Det hjelper, da. Året etter, Slit inn I knea. Det var albumet Slit inn I knea. Ja. Spin-off, det var klistermerker og t-skjorter og det ene og andre, og... Egen fanklubb. Egen fanklubb, ja, som etter hvert ble Norges største fanklubb. Jeg husker Nøystein Sunde tok og klippte sunden, der klistermerket slet inn I kneet og satte det sammen til Sultan Ikea. Og så stod på døren den polygram oppe I Rosenborg-gata. Det jo slik med oss som spiller at vi har jo en selvironi da. Vi takker til oss veldig, veldig høytidlig. Det jo noen som takker seg høytidlig, men I alle fall litt... vi som rundt og spiller mye, det jo mye slit, mye mannevelt arbeid der med å stå og spille. Ja, det jo... Vi må jo bruke begge hendene. Så. Nei, da vi takker sammen da, selvfølgelig. Når den timen kommer vi kan spille, så da vi I toppform. Vi kan ha influensa og være så dårlig, så knapt nok klarer det å gå, men når vi skal inn på scenen, da har vi adrenalin da, vet du. Da det rett på. Det rart, altså. Det blir avhengig av slik, vet du. Nå kanskje jeg kommer litt ut av manus her, men... Det går veldig bra. Husker jeg var jo med I Carl og Co, og Venke Foss skulle være med der, vet du. Og jeg kan nesten si det da, men hun var nesten 150 år gammel, da, vet du, I garderoben. Mm-hmm. Men så hadde hun altså en kar som sørger for at frisyren hennes var ordentlig, og hun var veldig nøye på slike ting, og så stramma seg opp, og så var det inn foran kamera. Og da var det spruddlende Venke Foss, liksom hun var I 1935, vet du. Somme greia. Yes. Somme greia. Men da var han nesten 90 år. Mm. Stilig, da. Ja, tøft, da. Ja. Hun var jo da en slags svigermor, da. Ja, da. Jeg produksjon til Tore Ryen, altså. Hun var svigermor Hass Torstein. Etter en del, det ga vel ut 3-4 album, så kommer 5-4 med V, ja. Og så blir det showproduksjon. Ja, det vel litt den naturlige vegen I går. Vi hadde vært I Norge rundt 4 år på rad, og spilt på alle Sunnmøremesen og Sørlandsmesen og Trøndelag og Nord-Norge og Hammerfest og alle staden. At vi ender opp inn I teater. Vi endte ikke opp inn I teater, men vi... havnet inn I teater, og der var Svein-Erik Prodal som tok kontakt med meg fra Norske Teater og lurte på om vi kunne spille Snickers-vekara I tross I taklampa på Norske Teater. Der kunne vi egentlig ikke, for da, vi var jo fullbuk I nesten hver helg med showjobber på messejobber, da. Men vi ble enige om at dette må vi få til. Dette tøft, da, vet du. Og det endte da opp med at Vaseline ble snickersvekara da, på tross til taklampa. Det var jo selvfølgelig en stor kunstnerisk utfordring for oss bygdegutta og inn I et teater med en fast oppsetning. Altså et teaterstykke. Med
replikker som var ferdig skrivet ut av Alf Prøysen. Men det var moro da, det var veldig inspirerende da, og vi ble jo tatt veldig godt imot, og vi ble jo veldig kamerater også med dem som var med der. For det handler jo litt om det samme da, vet du, å stå og spille. Uansett om det en tekst av Skjæråsen eller Johnny Winter, så det handler om det samme, vi må stå og melde. Ja. Forbered oss, og dette ble en veldig bra suksess da. Med tross til taklampa, og så ble det show, sommershow i Tønsberg. Året etter, da var det sommershow med Øystein Sunde og Hege Skøyen på klubben. Lufta for alle, produsert av legendariske produsent og manager Jørg F.R. Ellertsen. Og det var Ingvar Numme som hadde regien. Da var vi egentlig i toppdivisjon, for å bruke et lekkert uttrykk. Mm-hmm. Og det gikk veldig bra, vi hadde jo fulle hus i Tønsberg. Kjempebra kritiker, og det var moro å spille, vet du. Og da var det på Sandemar. Høst og vår. Høsten 86 og våren 87. Fullt hus ifra vi startet til vi var ferdige. Jeg tror vi hadde 93% belegg, ja. Det vil si at det vil aldri helt bli fysisk fullt, for det er alltid noen som ikke kommer. Noen som er dårlige og utenfor hentebiljetten sin, men det var fullt hus ifra første stund til... Det er jo veldig bra. Ta ut i mai, vi spilte da, nesten 17. mai før vi ga oss. Men det var tider altså. Det var et høydepunkt. Det var mange show som gikk veldig bra på den tiden der. Det var fullt hus på ABC-teater og fullt hus alle staden. Den sommeren der. Den høsten der. Så der må vi nesten kalle det litt glansperioden. Vi kan jo mimre litt nå. Nå i dag så er det jo ingen private teaterratt i Oslo. Som drives på sånn måten. Hvis det er... En produksjon på Sandemar nå, så er det kanskje en uke, to uker som blir spilt. Det er ikke lenge. Nei, vi vil jo spille hele høsten da, hele vinteren, men siste sesong vi spilte liksom, hel sesong, det var høsten 99 på Busy Show Teater. Da produserte vi selv og leide teatret, stod for alt selv. For fulle seil? Det var for fulle seil, ja, med Vastina. Det var siste produksjon, da hadde vi spilt... 7 forestillinger i uka fra 1984 til 1999. Da fikk det holde 15 år. Det er litt slik, vet du. Da er det kanskje greit å roe litt. Det blir jo mye da. Ja, for da vi hadde jo familie alle, vet du. Sant? Greit å se ut hvordan folk ser ut hjemme også. Ja, ikke sant. Og så går det an å overleve på litt andre ting, og du må ikke øve inn et nytt show, et nytt album i året, det går an å drive med en annen, fant vi ut. Dere går jo ut omtrent plate hvert eneste år gjennom 80-tallet, unntatt 85-88, stemmer ikke det? Ja, da kom 5-årsjubileum i 85, også, det var noen nye låter der også. Mm. Og soloalbum fra Viggo i 88? Ja. Hvilket av de albumene er de fineste? Ja, det kan jeg ikke svare på, ikke sant? Du har ikke noe personlig forhold. Jeg er jo pappa til to gutter, og hvem er den beste, ikke sant? Nei, det er ut ifra tid og sted, det er alltid det nyeste. Kanskje albumet som heter Musikk til Arbe, det er surfbrett av meg, det er... Da jobber vi mye i studio, men det er jo kanskje noen låter som ikke burde vært med, som er der også, ikke sant? Like er det alltid, men... Mye som er sånn slags fyllstoff? Det var jo egentlig lite da, men da, der var alle låten veldig planlagt og skrevet og produsert, men... Ja, like kan man sitte og spekulere. Hvordan var det arbeidet i studio? Var det liksom inn og gjøre den skulle, eller var det mye skriving og produksjon i studio? Det ender jo opp med at det blir skriving i studio da, vet du. Jeg hadde et uttrykk i det at jeg kom med teksten, og så fant vi ut at dette blir for dumt, her må vi gjøre om, og så da var det uttrykket at jeg får heller føre inn teksten. Da hadde jeg skrivet en blyant da, vet du, og så førte jeg inn med kulepen. Da var det det som var ferdig produkt. Mm. Det var jo en litt omstendelig prosess da, å spille inn på 80-tallet, hvor ingenting var digitalt, og det var ikke så veldig mye klipp på lim. Alt var analogt. Så nei, det var å spille inn flere ganger da. Låta flere ganger. Og så var det jo flersporteknikk da. At vi kunne spille inn 24 spor.
Vi kunne spille inn for eksempel fire spor med blås, og så ble det miksen ned til to spor, og da fikk vi to spor ledige på både opptakerne og likevel, ikke sant? Da fikk vi tre på. Det er jo en, det var jo en vitenskap og en lidenskap da greien der, å drive med dette. Og jeg likte jo da, og jeg liker slik veldig godt, å drive slik og mekke. Det er jo håndverk. Jeg tok også et tidlig valg med at jeg vil ikke ha noe slik utstyr hjemme. Det er mange til oss, ja, musikanter som har en lydstudio hjemme, da, driver mekke slik og spiller inn hjemme, men ikke jeg. Jeg skriver heller noen akkordskjemaer og noen noter og planlegger på den måten, og så øver og så i studio. Men det er litt nye tider nå, ikke sant? Nå går vi til studio for å spille inn et album lenger. Nå øver vi, og så heller spiller vi inn et TV-program, ikke sant? Altså, det er mer det som er media. Ja, album og i hvert fall CD-utgivelser, det er det helt ute. Ja, det er rart da. Det ble bråstopp. Det overrasket oss alle. Vi visste at det skulle komme. Vi skrev såkalt internettkontrakt, skrev Astridene med Polygram, eller Universal, som det heter, i 1999. Det var nytt. Jeg tror vi var den første som gjorde det. Vi måtte finne opp ordlyden i kontrakten vår. Var det angående digital publisering? Og, ja, for det at vi var tidlig ute med å registrere vasslinje.no. Det gjorde vi på tidlig 90-tallet, da internett kom. Da har litt man at jeg er litt teknokrat. Jeg samler på gamle apparater og analoge formater og etter hvert og digitale formater som etter hvert har blitt kastet, men jeg har det ikke da. Ja, og, da er vi to. Ja, for det at vi drev og skulle forhandle med TV2 da, vet du, om å publisere og spille inn og publisere julekalender. Da visste vi ville bli... Dette ville bli ganske heftig markedsføring, eller vi ville jo være på TV to ganger om dagen. Og der ble vi jo nå. Vi var på TV to ganger om dagen, og millionen så på oss to ganger om dagen. Jeg flyr at det nå, for det har vært jo litt pest da. Ja, det vil jeg tro. Og da måtte jo vi ha et album, selvfølgelig. Så vi spilte jo inn helt nye låter, og så inkopierte vi... noen nyinnspillinger av eldre låter, og så var det nygamle låter i TV-serien. Det som var viktig var at alle låten som er med, som vart med i TV-serien Julekalender, var låter som vi hadde laget selv, med tanke på eksport. Så da kunne vi levere ferdig sett med både manus og noter og singbacks, alt kunne vi levere. Hele pakka, ja. Det ble dessverre ikke noe ta, men det er vel litt tilfeldig, tror jeg. Men så gikk jo denne butikken så bra i Norge da, at vi tenkte ikke så mye på å eksportere det. Nei. For det som var litt forbildet modell var jo The Julekalender med The Traveling Strawberries. Ja. For det er jo dansk. Det er jo dansk, ja. Eksportert fra Danmark. Spilt inn da med norske musikere. Med stor suksess, selvfølgelig. Ja. Jeg kan nå melde i dag at Vaseline Billepøggers ble spurt om vi kunne spille inn den. Åja. Men vi så på en episode, og vi diskuterte litt, ja, jeg og Nico pratet litt på det, og diskuterte litt med Jørg Ellertsen også, vet du, for det var han som hadde fått masteren, altså vi kunne se igjennom, for det var han som var manageren. Men nei, dette passer ikke for oss. Det falt ikke helt i smakene. Ja, for da måtte vi plutselig stille opp i andre kostymer, ikke sant? Vi spilte på 90-tallet et show i Oslo som var en oversettelse fra Göteborg, fra svensk, med galdeskaperne. Åja. Og vi gliste gjerne oss og ble så veldig engasjert på hvor bra det var, vet du, da vi så det på VHS-kassettet. Og vi så manuset vi fikk det levert fra Magnus Herrenstam, og dette her blir jo show da, vet du, å spille i Oslo. Men da hadde vi kostymer på oss, vet du. Vi var ikke Vaseline på scenen. Nei. Så vi måtte gjøre om da, så vi spilte Vaseline-låter, vi var Vaseline på scenen, med som i noe rockershow og slik da. Men litt på grunn av det, så passet et julekalender. Da får vi heller gjøre noe selv da.
forklart, vi har repertoar selv, vi kan skrive selv, og så hadde jeg en idé på en fin ballade, og helvegas idé på hva dette kunne handle om. Og så fikk en Viggo og jeg med oss en Alf Tande P, og så ble det skrevet et manusforslag, og så spilte jeg den balladen min og hjemme til lurt på piano for TV 2. Og jeg tok jo i så godt jeg kunne da, så det her kommer til å bli bra da, vet du. Der, ja. Nå har vi en fin ballade, så jeg bare pynte vi på med noen rockelåter og lekte, og så blir det det der rockershow, og så har vi en par ballader, sånn tall, og så blir det der fint, og så ble vi enige om å spille en julekalender da. Så var det jo en serie som var litt forut for sin tid, det var veldig mye dataanimasjon der. Jo, det lå litt i tida, det var nytt da, vet du, med dataanimasjon. Og jeg hadde en kamerat som drev med det. Så jeg hyrer jo en Øyvind Brås til å lage dataanimasjon. Måtte instruere en hvordan jeg skulle tegne sladd på bil. Ja. Måtte korrigere den, for da at du spiller svinger til høyre, så må du alltid ha en liten kontra til venstre før du tar svingen til høyre. Ja. Og når du ser hvordan han har tegnet da, så ble det veldig bra, og den legendariske rallykjøreren Trond Skia kom bort av meg. Fy flate, den karen som har tegnet den introen der, han må få full honnør, for det var bra. Ja. Det er mye dop kunnskap, vet du, så plutselig i dag, så får vi bruk for det. Får du bruk for det? Mm. Men dere har jo lagd andre ting på film også. Dere var jo en av de første som ga ut musikkvideoer på video. Ja, det var Borghild. Med, det var i 81 da vi spilte inn den, høsten i 80. Vaselina Videoshow. Ja, den kom litt senere, ja. Dette med musikkvideoer var jo helt nytt. Slik at vi spilte jo en musikkvideo på Gi meg fri i kveld. For da hadde vi singleplate som vi solgte 2000 eksemplarer, og så hadde vi bilder, vet du. Vi var jo på TV, folk kunne se oss ifra høyre, og sånn vi så ut i trynet, og kneskjærlig, og gitar, og det ble jo veldig suksess da, da. Og så kom en video med året etter, og da ble det musikkvideo på Borghild, som også ble med. Vi, plateselskapet, ga jeg bort en musikkvideo gratis da, til NRK for å spille den av i ungdomsprogrammer da. Det var jo bare en kanal på TV den gangen der, så... Og da ble jo det vist. Husker en gang det var NRK-streiken, ja. Da kunne de bare sett, da var det jo ingen redaksjoner som var på jobb da, vet du, men det som da heter videobånd, de som spilte av videoteper, eller spilte av ferdig innspilte TV-programmer, de var jo på jobb. Teknikere var på jobb. Så jeg reiste opp i NRK, ja, så leverte jeg en musikkvideo på en videotape da, Betacam-video, spikrepaller, her har du en kassett, den der kan du satte på. Og det ble sent da. Ja, her har vi noe nytt nå, da spiller vi den. Yes, så under NRK-streken gikk musikkvideoen vår, den er spikrepaller. Ja, veldig bra. Det var jo litt gamle dager da, på godt og vondt, men... Og det kom jo da Vaselina Videoshow, og så kom det jo Musikk til Arbe, kom jo også på video, og dette er jo to filmer som er hyre vanskelig å få tak i dag. Ja, ja. I hvert fall for oss som er samlere. Ja, for jeg samler, ja. Jeg tror jeg sporer opp masteren. Ja. For den som heter skjønner, og master er for den, er den originale videoen som er ferdig redigert, det som er i et profesjonelt format, som ble brukt da VHS og beta-videoer ble fabrikert. Video 2000, glem ikke det. Video 2000, ja, for det er du. Det har jeg også. Det har ikke jeg, men jeg har DCC, digital format. Den eneste som har det. Jeg har også den eneste DCC-kassetten som ble fabrikert. Hva slags video da? Ja, nå er vi litt utenom manus her, da, men... Det er det som er så lov her. Det var jo digital kassett, da, altså lydkassett. Digital lyd låter jo veldig, veldig mye bedre enn, si, en kompakt kassett.
var den da, hvis du hadde en digital kassett da, en DAT-kassett, altså på Sony-system DAT-kassett, så låt jo det mye, mye bedre enn Philips kompaktkassett i 70-tallet. Så Philips hadde funnet opp sitt eget system, såkalt DCC-kassett. For den kunne nemlig masse produseres med direkte kopiering, liksom de kopierte vanlig analog lyd. For i en fabrikk der de produserte kassetter, så ble det direkte kopiert. Det var ruller som var direkte kontakter mellom en mastertape og kassetten som skulle i kassetten. Og de blåste gjennom en kassett på bare noen sekund, vet du. Og så var det en ny kassett, blåste gjennom masteren, vet du. Kassett på kassett på kassett. Og den DCC-kassetten kunne direkte kopieres og fabrikeres på sånn måten. Det som var ulempen var det at det var veldig høy båndhastighet. Altså en 60-minutters DCC-kassett, den var, det var veldig mye tape i kassetten, så du måtte spole så lenge imellom låt av låt. Men de hadde en fordel da, som ingen andre hadde, og det var det at det var Philips som hadde funnet opp CD-plata. Så Philips hadde kopirettigheter på den digitale masteringen som er på CD-plata, som også kunne brukes på en DCC-kassett, slik at det kunne bruke kassettspilleren som en CD-spiller. Oh, ja. Og så spilte den opp på begge sider, du kunne snu kassetten for å slippe å spole så mye da. Men dette, jeg vet ikke hva som skjedde, men det var vel kanskje at de japanesere og amerikanere kanskje ikke var helt med på dette systemet der, så det ble ganske fort glemt. Det var heller ingen skjerm å slå opp bilder, vet du, for den gangen der så var det kun billedrør-TV. Jeg husker jeg kjøpte meg en liten Technics-flatskjerm. Den skjermen er på 4x5 tommer, men den var flat. Og apparatet hadde størrelse som en liten transistorradio. Den tok jeg meg på Lillehammer OL, husker jeg. Eller kjøpte en prøve-OL. Det ble helt stille rundt meg. Da jeg tok den opp til inne på lomma, så på NRK på en flat skjerm. På størrelse med lommeboka mi. Det var sensasjon, altså. Jeg hadde antennene for å få inn Lillehammer. NRK Lillehammer. Tenk på det. Men jeg har tatt vare på alt dette gamle brasket som står hjemme. Det er jo stil å ha. Jeg så på den TV-en i jula. Nå er det noe signal. Nå tar jeg ikke ut inn noe signal. Men, og det er heller ikke innganger på den, så jeg kan bruke den til noe annet fornuftig. Men det var den første flate skjermen som vi fikk kjøpt. Jeg husker det var kjempedyrt, og mange tusen kroner for en skjerm. Du fikk jo til og med kjøpt sånne små sånne bærbar mini-TV på slutten av 90-året, ja. I svart-hvitt, sånn med sånn håndtak. Ja. Det var liksom så billedrør-TV, ja. Revolusjonerende da, men du fikk kjøpt, ja, det var på 80-tallet, det fikk du kjøpt faktisk en fargeskjerm som var på en 6-7 tommer. Klumpen var jo stor og tung da, og den slukte batterier, men det var farger, så vi du fikk jo sett nyhetene. Jeg fikk i hvert fall sett Dagsrevyen, fikk i hvert fall sett på den ene av Lunde innimellom. Apropos film, du gjorde en rolle sammen med Tom Mathisen og Herodes Falsk. Showbiz. Showbiz-filmen, ja. En legendarisk film. Legendarisk. Det var vel ingen heter for noe. Ja, den topper vel litt salgsstatistikkene, men i dag så gjør du nok det, for det er også et sånn ynda objekt på videoer, skjønner du? Ja. Og den betaler folk dyre dommer for. Det var det et show da jeg skulle, det var jo ikke noe manus da. Jeg bare fikk et klukkeslett og møte opp i Tøyengaten med en bil, og så skulle vi spille inn. Og så replikken ble, jeg fikk bare, ja, si det, bare snakk sånn, sa han Tom Mathisen, og så ble vi enige om replikken da, i bil, mens jeg kjørte. Løse forhold. Det var heller til å legge at vi sperret av noen gater for noen rasakjøring. Jeg bare kjørte så fort jeg kunne, og så håper på at politiet så oss. Ja.
Men jeg var helt den eneste, for de spilte jo inn Olsenbanden-filmer, vet du. Det var ikke så nøye med å sperre av gaten, vet du. Nei? Nei, det var egentlig en lydmann som sto der og holdt av trafikken bitt litt, ikke sant? Og så kommer Trond Skia kjørende, da, kledde opp med bowlerhatten hans Arve Oppsala, vet du. I full firehjulslad tvers over rundkjøringen av Bislett midt på dagen. Det var tider. Ja, men det veldig fin dokumentasjon, en historisk dokument på hvordan Oslo så ut i gamle dager. Absolutt, og det får vi jo se hver eneste jul. Ja. De TV 2 tror jeg har vist Olsenbanden ja. Fire ganger om dagen, ja. Gjennom hele romhjulet. Ja, de kjører jo gjennom ja, gamle Oslo, da, gamle byen og kampen og... Mye er evig. Jeg vet ikke om du har hørt det, men han, Paul Bang Hansen, han var jo så forbannet han, så han tok og skar den showbiz-filmen i to på sirkelsag. Åh, synes du var dårlig? Ja, den filmen mente den hadde ikke livets rett i det hele tatt. Han var skikkelig forbannet. Jo da, de var på Olsenbanden, og der, vet du, var jo veldig dårlig likt blant liksom, filmkritikere, de som drev med seriøs film, for dette var underholdning, der, vet du. Det var ikke noe mer høll i det, liksom noe djupere psykologi i det greiene, det vi skulle flere etter, vet du. Mm. Han sa jo... De har egentlig tatt feil, vet du. De har jo det. De har det. Han sa jo det, han Arvo, at hvis du setter en anmelder i en kinosal mutters alene når klokka er ni om morgenen, ja. Da blir det ikke gøy da. Nei. Og det er jo sant. Men det skulle ha vært de skrive i noe slags systematisert litt memovar, eller om det burde ha blitt publisert litt alt som skjedde bak. Om på det der Olsenmannen-filmen, vet du. Det er helt hårreisende historier. Det vet du. Nei, jeg sa det at de var ikke så nøye med å sperre for trafikken da Trond Skia kom kjørende som firehjulslad tvers gjennom rundkjøringen på Bislett. Men alt som skjedde utenom, for eksempel det at en lysmann napper ut støpsel eller kontaktet på en stor like, kran på, var det på Pølsten-kaja like, i Oslo, vet du. Så hele kranen stopper jo, virker jo ikke. Og så måtte jo han der kranføreren, og som satt øverst i den kranen, måtte jo klatre ned fra kranen, og alle steger og ned på kaja for å sjekke at strømmen var koblet til det, ikke sant? Men da var Olsenmannen ferdig med opptaket, og da hadde jo lysmannen selvfølgelig fått støkket inn at støpselet, og så var det neste opptak. Og lysmann stal jo strøm og koblet seg på like en lysboks som sto i studentelund i Oslo sentrum. For den hadde jo klart å få stjert den like en nøkkel, vet du, så den kom inn i Oslo Lysverkers koblingsbokser. Mm. Så klarte den å koble feil, vet du. Han mente selv at det var feil merking av kabler, men han koblet feil. Så da gikk det like en hovedsikring på hele Oslo sentrum. Så alt ble mørkt. Begge sier, altså, Stortingsgata, Karl Johan, ble helt stummende mørkt. Altså. Og da kom jo en folkvognbuss med folket fra Lysverket, vet du, for man fant ut en måte av den der boksen der og liknende. Vet du. Men der stod jo han lysmann, fra Olsenmannen, og... Klødde seg i hugget, vet du, sa, men det var liksom etter det at en unnskyldning, vet du, nei, det var Oslo Lysverker som hadde merket ledningen av sine feil, så det var Lysverket sin feil at strømmen gikk hele Oslo. En Arve Oppsal som ble heist ute i iskaldt vatten, en sein tidlig om morgenen ute på Ingerslandbanen med heisekran. Altså, fikk etter Kjell sagt replikken sin, da, for den skulle bli heist på land, og så skulle Kjell komme med replikken her og skoene dine. Og Arve, vet du, var til å senke under vatten, opp av tur vatten, og heist på land, og så der stod han... Karsten Byring plutselig uforberedt, og så husker litt om kusivet. Ser du på filmen? Der står en Kjell, vet du, med skoene. Her er skoene sine. Benny som tok replikken. Gikk helt blackout. Ja, ja, vi kan flire, vi kan flire, vi. Det var ikke akkurat HMS, da.
det de drev med. Nei. Han Kjell, han ble vel også hengt opp ned I en kran og heist ned gjennom soltaket på en bil. Ja. Det jo faktisk helt ekte. Ja, jeg mener det med det. Det gjelder skutta der, vet du. Flate, det mye rart vi har gjort. Jeg har jo ikke tenkt på det at vi må stå foran kamera og gjøre det ordentlig, vet du. Vi spilte jo inn musikkvideo på surfbrett. Og da fikk jeg en idé på at vi måtte jo filme dette inni en sløydsal, og høggeren måtte stå der og saga med motorsaga og slikta, vet du, så det, si, produksjonsselskapet hadde fått tak i, like, ei finnerplate som var en tomme tjukk, tror jeg. Og den var jo tung, og den måtte ha fire menn for å klare å bære inn den plata inn I den der sløydsalen. Og pølsen da, skar ut surfbrett med motorsag, det var ikke noe problem med motorsag, ikke sant? Og så skulle vi flytte det surfbrettet ifra den sløydsalen til liksom neste sekvens, som skulle være skuttet ut I snøhøven, men det surfbrettet, det ble lagt på taket på en like, produksjonsbil, en Ford Escort stasjonsvogn, den Forden lå helt ned på beinens sida, det som surfbrettet lå. Så vi måtte jo fire menn til å løfte det surfbrettet, så skulle Viggo stå opp at det surfbrettet I snøven. Og det endte jo med at han skulle stå og synge, da, og vi skulle gå I takt, vi da, vet du. Men dette greien der, og det klarte jo ikke vi da. Så vi tryner jo, vi gutt da, vet du, og Rune Endal fikk et surfbrett over nakken, hjelp på å slå hjert seg. Så har jeg etter pølsen, da, jeg gir det på en ny låt, ja, da, for noen av pølsen, liksom litt lik matlig da. Ja, yes, I'm the great pretender. Ja, yes, jeg har stor presenning. Nei, men faen, nå skal vi begynne med deg, hånd, hva? Ja, det har vært et med musikkvideo, da. Nei. Hånd, nå går vi ut. Jo, bare vi må strekke oss litt, da. Skal det bli noen resultater? Må jo det. Men sånn, apropos det, du har jo oversatt haugevis av amerikanske låter. Ja. Hva det som har vært, hvor du henter alle ideene fra, om eksosanlegg, eller om det stor presenning, eller om det Du, jeg vet ikke helt, og igjen, jeg henter ideen ifra, men jeg har et slags bilde inni hugget mitt, på i hvert fall med Vasslina Åsen. Og ikke hvordan vi ser ut, men kanskje også noen andre lokale helter fra Tosen, hvordan de ville ha ordlagt seg, hvordan de ville ha løst den greia der. Så hadde jeg vist det, så hadde jeg selvsagt skrevet oversett veldig mye mer, men en ting å ta det fonetisk oversett, og finne et uttrykk som ligner egentlig minst på originalen. Og det kan at du får litt overraskelsesmomentet. Ja, det for eksempel at du kommer inn på ene sida av scenen på Sjønnevar, så skal du si noe morsomt og gå ut på andre sida. Hvis du går inn på ene sida, så kommer det en annen inn på andre sida, og så det slike ting. Så du overrasker publikum som hører på med en replikk. Det er litt grunnleggende for nesten all form for humor. At du har en one-liner eller noe slikt noe som får folk til å døve, ikke sant? Viggo var jo leit å finne på like setninger da. Spesielt litt tidlig om morgenen, når vi satt og skulle inn på et fly, og ingen hadde noe å si, ikke sant? Så kunne han si en setning av ute I bussen som aldri lyste. Litt for å kvikke opp stemningen. Ja, ja. Dere ga ut et slags sportsalbum også. Ja. Gå for gull. Ja. Jo da, jeg vet ikke hva vellykket det var, men det var det som var rammet I alle fall. Rammet hele et slags tema. Sport, billøp og langrenn og hopp og slik da. Var det i forbindelse med at vi fikk 87? Nei, det var før da. Nå har vi begynt å regne at det var i 87. Det var 7 år siden. Nei, 87. 87 mener jeg. Ja, men noe må vi prøve. Man kan ikke regne med at alt er like veldig gitt, at alt skal være helt kjeks da. Det har vært helt tippt opp. For jeg har opplevd da at ting som vi har glist oss I hjertet I garderoben og øvd, ikke sant? Og så kommer vi på scenen og så det helt stille. Folk sier et sånt spørsmål, stenger I trynet. Hva skjedde? Da det stryk nummer videre, neste. Det litt det som forskjell på profesjonelle og amatører.
at vi som er profesjonelle, vi må være såpass tøffe at vi kan stryke opp, vet du. Og vi ikke begynner å henge oss opp i det, at ja, men vi har jo brukt hele året på å øve og leke og leke og leke. Nei, spiller ingen rolle. Hvis det ikke virker, så virker det ikke. At den må produsere seg selv. Det da automatisk stryk, eller kan det hende at man prøver nummeret et par ganger til, bare for å sjekke at det publikummet ikke var veldig dårlig den dagen? Det jeg har opplevd at idden sitter i hugget på meg, at det kan bli en låt, eller nå driver jeg og lager og tegner bilder, og leker jeg da, vet du, at det kan bli et bilde, for eksempel. At det blir noe helt annet. Da har skjedd flere ganger. At et ordspill som kanskje kunne blitt en fin låt, da blir det egentlig et bilde. For jeg er jo kreativ person, da. Jeg er liksom litt avhengig av å finne på noe nytt hele tiden. Ja. Avhengig av å få publikum til å flir. Et eller annet skal ut. Ja, men så er det da, når du står på scenen og du skal få publikum til å flir, så har jeg i hvert fall jeg en teori at da er det greit å ha, sier jeg, instrumental låt, og ha noe slikt, noe som folk kan kvile litt på. For du kan jo ikke stå på scenen og si bare stand-up og kjøre one-liner den ene setningen etter den andre og tro at folk skal døve flere seg ihjel for hvert tiende sekund. Det i to timer, det går bare ikke. Det går jo ikke. Du må ha en slags oppbygging. Ja. Apropos det, du har jo gjort noen soloalbum også. Ja, jeg har spilt inn tre album. Soloalbum. Ja. To av dem er utilgjengelige i dag hvis du ikke samler på LP eller MC. Hvorfor det? Det er spørsmål om kontrakt og pengene alltid, ikke sant? Så er det vel litt like at jeg må ha lyst på det selv, og ja, nei, det er litt der. Det er ikke så viktig for meg, som du sier da. Nei. Oppover på 90-tallet så kunne vi se deg en del på TV, blant annet Seieren er vår. Ja. Og NRK. Opplading til OL. Jeg var mye på NRK for det at jeg var programleder i to sesonger på Midt i Smørøyet. Sammen med unga der. Og da skulle det lages en OL-komedie da, i forbindelse med prøve-OL som skulle bli sendt i 93. Og det var drama, det var teater, for meg kanskje litt i ytterste potens. For det skulle være litt like smack-smack, den ene setningen, den ene handlingen overtok den andre like, hele tiden. Si, modellen var vel et hotell i særklasse, at du bygger opp til et maksimum hver episode, at det ene følger på det andre hele tiden. Så det var komplisert da, ikke? Var det filmet gjennom nøkkelhull og filmet gjennom stuggevinduer, og det var ikke lett altså. Nei, det vet du. Nei, men ja, det er noe det er. Man kan jo høre et slags publikum der, men det høres ut som det er lagt på i etterkant. Det var vel ikke innspilt for publikum? Nei, men det ble vist for publikum. Det ble vist for publikum? Ja, men det ble spilt inn av dramaavdelingen i NRK oppe i Nydalen, og der var det ikke plass at publikum. Men det var der og da, den gang da, om vi skulle ha gjort det i dag, så hadde vi nok gjort det på en annen måte. Mm. Da tror jeg nok regissøren hadde gjort litt mer buskis, litt mer, ja, kalako-måten altså. At vi heller hadde øvd det inn som et show, hver episode som et show, og så spilt det for publikum. Fått respons der og da. For det er kanskje litt mer, det var vel kanskje litt mer måten vi var vant til å jobbe på, vi som var med. Men, ja, jeg skal ikke sitte og forklare, hadde jeg vist alt, så hadde jeg vist alt. Sånn er det ikke? Nei. Du kom jo noen år senere som Torstein da, i Karl og Co. Det var jo i aller høyeste grad innspilt foran et levende publikum. Ja, det var så vanvett å være med Tore Ryen produksjon. Jeg sa til han Tore Ryen når jeg fikk at han var manus, så jeg kan si for noe her. Si hva du vil, du sa, det var greit. Så da var jeg skikkelig bajast da, vet du, for jeg var jo kjæresten hennes, hva er det hun het for noe? Vigdis. Vigdis, ja. Kjæresten hennes Vigdis. Mm. Og vi fikk lov til å være så utagerende, eller sånn overspill, og kopete alt vi klarer, vet du. Harald Hedesten var vaktmester Smestad, og han fikk lov til å være den mest primitive Johan Kopen til en vaktmester. Han fikk lov til å være høye varer. Mest brøvte til å si deg, idioten da.
en totning. Han var helt topp da. Flott. Og så det jo spilt inn, det jo publisert så folk kan se det. Ja, dette ligger ute på YouTube og det utgitt på film. Og. Ja, jeg synger jo om verslegrisen nesten hver spilljobb, for den vil folk høre da, vet du. Det virker jo bra da. Det som ikke virker så bra var jo det at komponisten som hadde komponert låta, altså i julekveldsvis, han bodde ute i Asker. Han ble jo sjokkert da han hørte min egen versjon av julekveldsvis, og så han ble så sint at han bokstavlig talt bøy opp en Tore Ryen på juling. Så, men du må ikke glemme at Alf Prøysen selv, da, vet du, han satt jo sine egne tekster på andres melodier han også. Og han var revyartist, han, underholdningsartist han, på 30-tallet. Han hadde kvite seilerbukser og stråhatt, han. Ja, ja, ja. Så han drev jo på akkurat samme måten han, så det at så lenge det live, så kan vi jo sette hvilken som helst tekst på noe som er spilt inn, og jeg sier jo ikke noe gærlig. Jeg banner jo ikke, jeg støter jo ingen av hverken religion eller opptreden. Så. Nei, det gjør vi ikke. Ja, det her går over. Ja. Er det noen spesielle historier eller episoder fra innspillingen med Carl & Co. som du har, som er liksom... Det var jo moro, altså hun Wenche Foss var jo med i to episoder da. Og hun er jo lik seg selv, hun. Men du vet, vi hadde jo bare sett da på TV, vet du. Sett da på TV-skjermen, men klart da hun var nesten 90 år gammel, og klart hun var jo fysisk 90 år gammel, og ganske så gammel i garderoben da. Mm. Men hun hadde med seg en kamera som stelte med hårsveiser og kostymer og greier, og hun sto liksom og fikk rett. Det seg opp, og så var det rett inn foran kameraet og blomstret som Wenche Foss. Som jeg gjorde en glade enke i 1937, eller var det 36, helt enestående. Fy flat, ikke? For håper vi kan bli såpass freske at vi kan blomstre opp lekt når vi blir 90 år gamle. Og hun, Wenche Foss, hun husker ikke bare replikker mine, vet du. Hun husker alle andres replikker, hun da, vet du. Oh, ja. Hun husker hele manuset, kunne da hun. Selvfølgelig kunne hun da hun kom på jobb for å skulle være på TV. Så der hadde vi mye å lære, gitt. Det er nok ganske unikt. Ja, hun var jo hun var helt enestående på det, vet du. Det er noen som er slik, som husker alt, kan alt. Det som er litt irriterende, vet du, at de med de største sine musikalske talenter, de øver mest av dem, vet du. Ikke sant? Flate. Det er sjokkert jo den godeste Arve Tellefsen. Han var jo så suveren, vet du, og fikk stipend av sparebanken i Trondheim og skulle reise til Amerika og bli undervist av fedespiller og pedagog av beste sort i New York og havne sammen med 10-åringer, 12-åringer som spilte selvfølgelig mye bedre enn han. Ikke sant? Da var det bare å øve. Ja. Det var bare å øve. Ingen vei utenom. Og da gjorde han selvfølgelig. Han er suveren, han da. Og så ble det noe bra også. Ja, fy for det. Det ikke er det. Men du vet, når du har hele verden av tata, det er ganske mange som spiller fede da. Det er jo det. Det er stort marked. Ja. Det er ikke som langer igjen. Nei. Men der i Carl & Co. så spilte du mot Carl Reverud. Ja. Hvordan var det, ja? Nils Fugt, ja. Han bor jo sammen, han da. Sint fyr. Ja, han er ikke sint privat, da. Men akkurat som Carl, så er han nesten ufordrende. Det er vel derfor han var så bra da, som sint med han, ikke sant? For han er jo aldri sint privat. Da er ikke en lov til å få ut alt. Det er live, vet du. Det er publikum i salen, og da kan du være bias, da. Du har alltid publikum i bakhuget når du står der. Var det ofte at innspillingen... Ble gjort om igjen, eller var det kun en tagning, og så var det greit? Det var en tagning, så var det greit. Det var vel noe vi måtte gjøre om, kanskje på grunn av teknikk, at det kunne være mikrofon i bildet eller noe slikt. Men stort sett så var det tatt var live da, ja. En episode hver uke, eller var det... Ja, nå var ikke jeg meg hver episode, men mange var de var meg, 5-6 stykker. Det var mye å lære seg for Nils, altså. Fy flate. Det var et manus, en tjukk ringper med manus. Mm. Han måtte kunne. Lurer på om det er på 50 sider eller noe sånt. Ja. Det er helt vanvittig. Ja. Men noen år før det nå, så samarbeidet dere sammen med han og
Marianne Krognes en høglig time. Ja, jeg kjente jo Nils jeg da, vet du, for vi hadde jo spilt show på Disse Show Teater. Han spilt sommershow i Tønsberg, og han rar han Nils da, vet du. Marianne han rar da, vet du. Det lærer seg ikke å forklare det, skjønner du, og er det som gjør at noen rar og ikke rar? Nei. Jeg har jo erfart at vi har jo sett da veldig kvikke skuespillere skal prøve å være rare og ikke får det helt av. Og så er det noen like tullinger som kan si en replikk og så døver han litt. Sånn. Men det lærer seg ikke å forklare sånn er det på en fornuftig måte, men jeg, for min del så har jeg vel jeg stått av øre i en raring og prøvd å være morsom og komme med noen replikker og få en onkel eller en tante fra jeg var jeg kunne prate, vet du. Så har jeg stått der og fortalt en vits, og så har jeg vel kanskje fått det helt tall, og så har jeg vel øvd litt på det, så har jeg sagt det til tanta mi dagen etterpå, og så flirer hun, ikke sant? Det er liksom innebygd. Ja, og så er det litt det også da, at vet, hadde jeg vært i høy og mørk og skikkelig kis, så hadde jeg ikke hatt behov for å være rar, at jeg hadde fått oppmerksomhet likevel. Det var litt det som var bakgrunnen for Vaseline og Bilepøker, så hadde vi vært i høy og mørk og vært i tøffinger, så hadde ikke vi behøvd, da hadde ikke jeg behøvd å prate tull mellom låten. Men jeg måtte jo da, for å fange oppmerksomheten da. Ja. Blir det tullprat da, og så flir folk. Og så var det elegant bekledning da, hatter og... Ja, det, vi var ute med det faktisk før Blues Brothers. For det har, historikken var det at vi skulle ha spilledress på oss, vi skulle være profesjonelle. Det var fra 60-tallet da. Det er jo kjent historie nå at det var like soul-sangere, vet du, på tavla måte, som sto på TV og i like fine silkedresser og sang selvfølgelig helt enestående evergreens, noen låter som vi alle kan. Men eneste de hadde der var spilledressen. De hadde ikke noen annen privat, men de skulle se profesjonelle ut på TV, for de hadde en form for uniform på seg, altså. Spilledress. Og da var jo meg selv ironi da, at jeg fikk jo lånt spilledress etter Terje Evang som spilte kontrabass i Østbys 61. Så den var jo ferdig spilt, den dressen forhånd. Og så var det skjorte og lips da. Og det var også en liten protest mot alle så der popstjerne som sto med høye herder, slengebukser og litt jakker og likt da, vet du. Nei, vi skulle ha dress og skjorte slips. Være profesjonelle musikere på Arbu. Stilig. Det har det blitt. Det kan jo komme med litt hint her da, at hvis man kan bruke en spilledress, det er slik tull som det er videre med, man står på en scene og spiller, så da lønner det seg å kjøpe en billig til dressen. For like billige dresser, de har veldig mye nylonfiber i seg, så de er alltid like fine. På avstand så er de helt fine, vet du. Så vi har jo spilledress med veldig mye nylon og like, heter noe, polyester i seg, så jeg kan jo krabbe inn septiken min, så jeg kan kjøre dressen i vaskemaskinen, så er den like fin, at både meg selv og dressen i vaskemaskinen. Ja. Helt klar for nytt show. Du var jo så vidt inne på det i stad med at albumutgivelser og sånn, det er helt slutt på. Hva synes du om at industrien har tatt den veien? Ja, jeg kan synes, og jeg vil, jeg vet, plutselig så er det løpet av natta nesten, så ble det en internasjonal bransje. For det ble lydfiller som ble publisert på nett, og enten hvilke som helst kar, om det var i Sør-Korea eller i Brasil, kunne laste den ned. Og da er det jo sterkeste rett da. Det er det som synger best, som blir hørt på. Og derfor endrer litt musikken nå. I stedet for at musikken skulle ha en intro på 8-takter eller 16-takter, så var det rett i refrenget etter 1-takt eller 2-takter. De Britney Spears, så tror jeg ikke, at du går rett i. Du smeller med en gang. Smeller rett i refrenget med en gang. Og jeg må innrømme, jeg benytter den teknikken selv, når det er ting som skal på scene og lage seg en YouTube-fil. Du skal rett i refrenget nesten, rett på med en gang. At det blir å bruke et uttrykk som blir brukt på aviser, tabloid, at du må liksom country
sanger er flinke til at de får sagt alt i løpet av en setning. I løpet av første setningen har du meldt alt. Did I shave my legs for this? Du melder med en setning. Og det i hugget mitt altså, når jeg skal lage låter. At du må melde alt i løpet av 2-3 setninger. Så da skal det være ferdig. Men historisk da, så var det jo i 2005 så lå Vazelina på andre plass på VG-lista. Med en CD som var 25 års jubileum. Og vi tjente ikke penger på den CD-en da, første gang. Vi solgte mett av CD-er, men vi tjente ikke penger, for det måtte bruke det opp i annonseringer og promo, liksom vi sier da, vet du. Og da var det i alle fall ingen andre på VG-lista som tjente penger, for at vi sparer jo på alt. Kan vi spare 50 kroner med å kjøpe 4 flasker med litt billigere solo, så gjør vi det, vet du sant? den overraskelsen der kom... Det kom veldig fort, altså. Løpet av et halvt år, så forsvant hele den greien der. Hvordan er det man innstiller seg da, for også å finne andre måter å tjene penger på? Ja, altså, vi har jo alltid vært underholdningsartister, alltid stått og spilt. Så selv om vi solgte etter gullplater, så var det aldri noe like hovedinntektskilde. Det var aldri det. Så vi fortsatte vel egentlig som at alten vi, da. Men... Det blir noe annet. Jeg hører noen nå skal liksom, ha et release-konsert for det, at det en artist som har spilt inn en single. Men hva er det? Det er vel, nå er jeg litt like sarkastisk, men en single, det er bare lydfil. Liksom. Det er ikke noe fysisk å vise frem engang. Nei, det er ikke det lenger. Kun nuller og ja. Enere. Ja, da. Rett og slett. Ja. Det er jo noen som har begynt å ta litt på alvor dette med den analoge teknikken, da, at de lager retro-studioer. Det er jo et studio på Hamar som kun har gamle apparater. Åja. Det synes jeg er tøft. Det er stille, da. Ja. Men tenk på det, jeg fant en profesjonell Revox-båndopptaker, jeg overforsterker, og en Sony-klasse overforsterker i en container som skulle kastes. Det var et... TV-produksjonsfirma som skulle kaste det, for de hadde ikke bruk for det lenger. Og det var egentlig til hvert 5 øre, men jeg synes jo at dette var fine apparater, da, så jeg tok det jo med meg, jeg har tatt vare på det. Vet du. Men nå har det kommet inn nye generasjoner nå, vet du, som aldri har sett et bondomtaker før. 17-åringer, er det slik det ser ut? Er det slik det virker? Låter det så dårlig? Ja. Aldri spilt det plate før, vet du. Er det slik platespiller virker? Er det slik det ser ut? Det er som jeg synes... Går det an å bare så dum, liksom? Men klart, det hadde de aldri sett det før, vet du. Nei, ikke sant. Aldri tenkt over det. For nå er det vel så, du blir overlesset, vet du, av musikk og inntrykk alle stedene. Liksom jeg pratet på at det var det første digitale formaten som ble spilt inn. Nå får du digital lyd i alle stedene. Nå får du bilder, telefon som spiller inn, video i 4K. Etter så lenge siden jeg var i Tokyo, jeg så 4K-TV for første gang, ja, 2 år siden. Og ble mektig imponert. Altså 4K, det er 4 ganger high definition TV. Og så har du det på telefonen din, og 2 år etterpå. Da er det omtrent standard, liksom. Det er ingen grense, vet du, for å høy oppløsning og teknikken. Det er ikke noen brems lenger. Du kan putte inn telefonen likevel. Eneste utfordringen da, det er at hvis du skal se på formater som er 15 år gamle, så ser du ikke ut i det hele tatt, da er det bare grøt. Ja, jeg vet ikke at det... Men handlingen er det sånn, da. Repertoaret som er sånn. Det er det jo. Det har jo vært en kjempeutvikling da, fra da du hadde miksebord så svære som en bil. Ja, klart. Jeg reflekterer over at de har spilt inn en James Bond-film der James Bond nesten aldri fysisk er ute av studio. Der alt er laget i datamaskinen, altså all bakgrunn og bilkjøring, alt er laget på datamaskinen. Det synes jeg er litt rart, altså. Men er det en bra story, så i flata, så den filmen jeg har sett flere ganger, er den siste King Kong-filmen. Oh, ja. Jeg synes jeg er kjempetøft, altså, for det er så fin story, vet du. Det er så spennende. Og hele tiden da, pådrag med nye ting. Vi skjønner jo det er filmtriks, at dama står på toppen på Empire State Building i novembersola med nysnø rundt seg, bare... Aftenkjol, men...
Bra, bra illusjon. Fin historie, vet du. Mm. Akkurat nå om dagen, i det vi spiller inn det her, så er du klar for hver gang vi møtes. Ja. Det vil si, det spilte du inn for et halvt år siden, ja. Men hvordan var det? Det var kjempemoro. Det var slitsomt, for vi var jo 17 timer på hver dag. Men det var veldig moro, for det var så mye energi i oss som satt rundt der bordet, og vi spilte andre låter da, hele tiden. Så når vi ser til barsatt på det, så var det jo bare moro. Og vi ble jo tatt veldig godt vare på, for det at dette er jo et TV-program der vi som er med gjør ting vi kan. Eldar Vågan står ute og baker rullekake. Vi står og spiller. Ja, ikke sant. Og vi trivdes veldig godt i den sammenhengen der, alle sammen, for alle vi som var med. Vi er også kjent for å være ganske så utadvente underholdningsartister, alle sammen. Så det har vært veldig utadvent og kjapt i replikken og veldig bra, altså. Og så er det da, vet du, at jeg som har vært med mange år, at dette ble spilt inn med de beste kamerafolka i bransjen, beste lydfolka, største lydbussen, lysbussen, alt var beste folka i bransjen. Og vi ble tatt vare på best mulig måte. Da, hvis jeg ville, så kunne vi fått pils og akkevitt og sjokoladepudding døgnet rundt. Jeg gjorde det da, men vi fikk jo så god mat, så jeg måtte jo be en rekvisitør reise på Samvirket og kjøpe samarin, som jeg kunne fordøye all den der filen jeg gjorde i meg. Støvsugetallikken, vet du. Ja, ja, ja. Det er positivt. Det må jo ikke ete alt, ja, vet du, men så klart, du får det servert, og det ser så bra ut. Det er klart den eter, da. Klart, du får lammekoteletter, vet du, og pils og akkevitt, det med den, klart. Du et jo da, spiller du det? Selvfølgelig. Men det da, å stå og skulle gjøre låter av andre, noen har du kanskje hilst på før, andre har du kanskje aldri hilst på. Hvordan er det? Jeg må innrømme, den rappen til dansken, den var litt kjelkete da. Så for min del så startet det egentlig på den vanskeligste måten. For hvis jeg skulle rappe, vet du, på totning, så ville folk begynne å flire. Og da kunne det virke som at jeg egentlig bare sto der og kødde, vet du. Og skulle være komiker, og det er så mye rart. Og så der, melde en like en litt alvorlig tekst, litt like metafysisk tekst på totning, det har vært gærlig, vet du, og så ble det helt feil tempo, men jeg mener, jeg fant jo ut, tror du, da. Men vi prøvde flere varianter, altså, det slet jeg med, og det var en som var litt kjelket også, det var den første låta vi i av bandet drev med, øvde, jeg kjente heller ikke bandet, men dette fant vi ut, tror. Så, men det er mange som kanskje kan tenke seg at det var litt gruvalt for meg å stå og spille si Benny Borg-låt, og så sitte en Benny Borg 3 meter frem av kneskålen min og hører på. Men jeg løste vel det musikalske med at jeg nullstilte meg, jeg nullstilte tekst og melodi, at jeg så tekstet før meg og melodien og besifring, harmonier, og så kunne jeg kanskje strekke strikken litt med harmonia, men melodien og tekst måtte være det samme. Og så laget jeg helt nye versjoner. Jeg laget en tango, jeg laget en swingjazz-låt, og jeg laget litt country-låt og greier da. Liksom jeg er kanskje kjent for å spille da. Om det funker, om de var noen fornøyde, de som satt der. Og så har jeg en egen teknikk, at jeg bruker å følge meg på mikrofonen, som er på slik mikrofonstang. Hvis den stangen begynner å riste, da står lydmann og flirer. Åja. Da virker det bra, vet du. Ja. Men det var ikke lett da, vet du. Det oppdaget vi alle. Vi satt rundt bordet og jugde og var så kamerater og skulle gå rett opp og spille en låt. Og det var en helt ny låt. For det første så er det alltid vanskelig å spille en helt ny låt, og så var det ingen, det var ikke noe tid til å forberede seg. For hvis du skal gå inn på scenen og være med i TV-program og spille en ny låt, så står du alltid og, altså, jeg står alltid og memorerer låta, og liksom ser på slalomkjøret, jeg står og kjører gjennom slalomløypa på forhånd, ikke sant? Men det var rett ifra sjokoladepuddingen og opp å spille. Så jeg måtte gire om hugget mitt, da. Ja.
Men så har det en del hugget mitt som liksom produsenten, så jeg måtte prøve å forholde meg til kamera og være litt lekk ordentlig da, og så var det en del som var underholdningsartisten og biasen og improvisatoren, ikke sant? Så jeg måtte liksom i min innerste sjel stå og balansere da, mellom å være bygdetullingen og den som også måtte være litt rak i ryggen og melde midt i kamera. Jeg snakket jo med Ravi her i fjor, og han sa jo det at det var en veldig omfattende produksjon. 8 kameraer, tror jeg han sa det var. Ja. Jo, det blir jo film i alle bøver og kanter, vet du. Det blir film i 3-4 kameravinkler ifra du står opp, ifra du har fått på deg buksa, altså. Så hvis noen vil eksempel, filme at jeg sitter og griner i 10 dager, så lær du seg finne opptak med det, vet du. Men... Jeg er ikke bekymret for hvordan datta vil se ut da. Fy flate det. Jeg ser så fint ut at det. Det blir nok veldig bra. Ja da. Gjør du mye opptredende ellers da? Ja, når det gjelder opptreden så er det, jeg spiller jo med Vasslina da. Og det som er litt nytt med Vasslina nå er at nå spiller vi på en del festivaler, store fine festivaler. For er det tredje generasjon, fjerde generasjon, publikum? Ja. Og da spiller vi en slags konsentrat av et greatest hits, og det er veldig, veldig typisk selv. Jeg ser en sånn da selv, da. For på festivaler så skal det stå så lenge da, måtte du spille. Og blir tid veldig godt vare på, bra, honorar, alt er tipptopp. Vi slipper på en måte å drive og bære og rigge opp og rigge ned, og det er tipptopp. Og så er det en del jobber som jeg gjør som Vasslina aldri kan gjøre, altså jeg kan stå alene, koble opp en gitar og høytaler, og så spille med begge hendene, si for en gruppe på si, 20 selger, for eksempel for et firma, event som det heter, stille opp alene. Jeg har talt om jeg har spilt for 3 karer, 3 lottovinnere i en sofa. Oi! Det er mer krevende der, vet du. Ja, det er, å stå og spille slik så intimt, enn å rigge opp og spille i en konsertsal, for da har, det, da har jeg et program som jeg holder med tall, som jeg vet liksom helt og neste moment blir, men når du er, liksom jeg spilte jo på biblioteket på Østre Toten, da sto jeg bokstavlig talt med kneskåren imellom knea, at ordføreren og ja, men jeg sto med kneskålen mellom karet på første rad. Da måtte bøye seg unna så skulle få plass at gitaren. Det er takt. Da begynner det å bli ganske intimt. Ja. Vi flate. Ble det noen endringer etter at Viggo slutta? Ja, vi måtte jo gjøre om en del ting da, for da, vi er jo alle forskjellige. Så vi må jo tilpasse vokalisten, ikke bare tonarter, men det er jo litt like at vi må lage rapport. Han Kjetil, han er jo en veldig flink vokalist, han er den flinkeste vokalisten jeg visste om i distriktet til å være med og synge, så vi må legge om like at først er det tullballgreien, og så blir han, får vi markedsført han, som, nå kan du synge den fine balladen, og så gjør han det stort og fint og flott. Det er mange tulleboker til oss da, vet du, men det er det sveit så mange som kan å synge. Vi hadde jo, han Viggo var jo med på da, vet du, å finne en ny vokalist, for da forberedte vi, i løpet av et år så drev vi med dette greiene da, vet du, å finne en ny, eller ei ny, vi hadde en tanke på, skal vi finne 2 damer, for eksempel, og stå der og synge? Skal vi finne en skikkelig tulling, idiot da, Rabagas, eller flere rart, ikke sant? Men det endte opp med at vi må jo ha en vokalist som er flink til å synge. For er han ikke flink til å synge, så da blir det kjett da, vet du. Det blir jo da blir det kjelkete. Mm. Kan du ikke synge så da? Det er jo lidelse for de som hører på. Jo da, vi gjør så godt vi kan. Nå gjør vi alltid. Mm. Vi er veldig gode kamerater da, så lenge jeg prater med en Viggo og blir Trondheim. Da var jeg på strøjobb for juleblues på Lerkendal Hotel, mens han var på strøjobb for Ole Dahlens juleshow på Nidelvens Hotel, så det er noe slik det er. Det er fortsatt et marked. Ja, det er marked. Det er jo uttrykk som aldri vi bruker da, vet du, vi som står og spiller. Så, jeg kan ikke si det da. Vi
og begynne å lage låter som vi tror skal fenge i et bestemt marked, det blir litt kopet av, vet du. Det kan, slik kan ikke vi, slik kan ikke jeg tenke i hvert fall. Det må jeg innrømme, det. Når jeg var med i hver gang vi møtes, så kunne jeg i hvert fall ikke tenke på det. For det var jo fine poplåter, vet du, liksom Margaret Berger hadde så fine poplåter, det var popsanger inne, vet du, det var ytterste potens, pen på håret, pen å slå på, flink til å synge og alt det. Hvis jeg skulle lage en poplåt liksom i samme stilen, så ville det bare bli dumt, vet du, så da måtte jeg lage noe helt annet, som kanskje ikke er fullt så kommersielt som Margaret Berger, men vi får håpe, jeg tror det ble et bra underholdningsinnslag. Mm. Det er jo TV da. Det er jo det. Det er live. Står der selv. Hvordan er det å bli hedret av andre da? Jo, det er litt ut av komfortzonen av det da. Det vet vi totning, jeg vet ikke økse opp med at noen skal skryte ta oss da. Å, du er så flink, og nei, det ligger vel litt i norske folkesjæl, og et langrennsløpere som har vunnet NM på skier. Ja, dette gikk jo veldig bra da, vent, gull i NM i dag, og nei, da... Jo, det er jo enestående da, selvfølgelig det er all right da. Men jeg må da innrømme at alltid når vi står og spiller, alt med som i verste fall, drenger kan ryke av, og alt kan ryke sånt, for du kan ikke regne med at folk skal like det du spiller av. Jeg har opplevd, vi i Vasslidene skulle en gang spille for, hva var det? Var det 400 skotter på et julebord, og det var underholdning, det var et show-in-slag på 50 minutter med Vasslidene først, og så skulle det bli julemiddag etterpå. Og så fikk de ingenting å drekke på før vi var ferdige. De var jo selvfølgelig kjempesure, for de fikk vi ikke noe drink. Så. Selvfølgelig. Det er skotter, ikke sant? Mm. Drekke med begge. Og så skulle vi spille på norsk, og de skjønte vi ikke en dritt av det vi drev med. Da hjalp vi etter meg kneskjelv, eller gitarretriks, og trommel. Eller ikke noe hjelp. Ja, nei, det var ikke greit. Nei, den var vel egentlig litt håpløst og litt uinntagelig da, men vi kan flire at det nå. Vi fikk ikke gjort noe med det. Men det ble en bra historie. Ja, det har vært en historie etterpå da. Ja. Vi pratet jo med det skottet etterpå, og da, de skjønte jo det at det var jo helt utgangspunkt i håpløs tilstand, både for oss og for publikum da. Men ja, jo klart, vi har jo opplevd, vet du, vi har spilt, og vi spilte på åpningen på et slags kulturhus på Vestlandet som gamle ordføreren og alle de gamle herredsstyret fra før krigen, sant, var invitert og satt på første rad, og så kom vi, gutta, og spilte, og vi skulle muntre opp forsamlingen med å spille Rockabilly Boogie og var helt tullepukker, og det var jo selvfølgelig det verste man hadde hørt. Å ja. Det var jo det, 80 år gammel kar, ja. Rockmusikk er det verste, altså dette er lenge siden da, 30 år siden, men vi må jo se litt logikken i det da. Ja, det er jo helt far out da, hvis du er 80 ja, år. Ja, men da fortsetter Weben, vi spilte for norske amerikanere, både i Midtvesten, og dette var jo 30 år siden da, ikke sant, og da... Den gangen så var skandinaviske, i alle fall de gamlingene, der var det jo utfløtte nordmenn som da var 5-8 år gamle. Og vi skulle kvikke opp forsamlingen med spillere Rockabilly Boogie og bære like rockelåter, og det var jo selvfølgelig det verste de visste, det verste de hadde hørt. Men vi hadde jo reist langt da, vi måtte jo spille. Ja. Da var det krisemøte da. Vi ble rett inn på DAS, og så stod vi der da. Hva er det vi kan spille? Ja, vi må jo spille den da. Ja. Nordlandsnetter kan vi spille. Ja, ja den kan vi harmonia på. Vi kan spille trompet, og så gjorde vi da litt comeback på scenen. Da ble det Nordlandsnetter og Nidelven. Jeg går og rusler på Ringerike. Jeg tror vi kom på part 3 tell, ikke låter, skjønner du? Mm. Og så avslutter vi med den kvikke låta... Lappland. Og vi var kjekke gutter. Og de skjønte at vi var musikalske likevel da. Og dette var så koselig da. Vi hadde reist så langt da. Det gikk jo bra da. Det gjorde et par plateinnspillinger også. En i England og en i USA. Ja, ja. Var det for å få litt annen inspirasjon? Da? Ja, det var jo for å få litt annen inspirasjon. Og så var det også, vi fikk en tur. Og så var det også billigere, måtte.
billigere å spille inn i London enn å spille inn i Oslo. Akkurat. Ja. Men så var det et annet studio, et litt legendarisk studio i London da, som Susie Quattro og Gary Glitter, Alvin Stardust og The Suite, og de hadde spilt inn platten sine der da. Det var jo så med mikrofonen, så med lydteknikeren, og for så vidt så produsenten også, så det var jo inspirerende da. Så med Nashville der, så sagt, det var et legendarisk studio da. Vi spilte inn, vi hadde med så legendariske karer, det var etter Jordy Nears, som var samlet for første gang på, var det 10-15 år. For dem var i Nashville for å spille inn TV-show med Ricky Nelson, et slags comeback-show med Ricky Nelson. Derfor så var de samlet, brødre og søskenbarn, som The Jordy Nears opprinnelig var, og The Jordy Nears, det var bakgrunnsvokalene på for Elvis på 50-tallet, for den som ikke vet The Jordy Nears her, men det de store korer på Teddy Bear og alle de der klassiske Elvis-låtene. Det var tallet man leker at på de første opptredene med Elvis og The Jordy Nears, var Jordy Nears som var de store stjernen. Navnet dem stod øverst på plakaten, og stod Elvis Aaron Presley stod litt lenger nedi. Det var den gang. Det var den gang. Ja. Så dem var jo spillekofte da, kameraten, lyst til å spille inn, vet du. Og det som er veldig spesielt da, med den episoden der, var det at han godeste Ricky Nelson, han brente opp på flyplassen. Flyet begynte å brenne i lufta, men de fikk lande det, men han overlevde ikke. Så det ble litt noe TV-show med Ricky Nelson og James Burton og Jordy Nears. Det er Nashville, ja. Det var litt en tur da. Men de er med på albumet. 5-4 med vi. Ja, vi spiller igjen Oh Boy. Oh Boy, hvis du hører veldig godt etter, så hører du Jordy Nears kor Oh Boy. Oh Boy, sing! De går Oh Boy. Det er mat for meg. Oh Boy, Oh Boy. Har jeg aldri lagt merke til. Vi spilte inn flere låter der, skjønner du, som ikke ble publisert, som ikke har laget noen tekst på. Vi spilte inn It's Late, og så var jeg en par Buddy Holly-låter som spilte inn. Det er stilig da, bare leke. Men jeg sier jo litt om Amerika da, vet du, for det at vi hadde jo på spilledresser og cowboyhatter og skulle ta noen bilder da, som var like, veldig typisk amerikansk, og utenfor Nashville så ligger det jo like store, fine, like sørstat, garder, vet du, med like garsbygninger som jeg kjenner at de fra tatt av vinden og like sørstat filmer. Og vi kom jo med to Ford leiebiler da, og passerte en like en gard, vet du, med kjempefin like fasade, vet du, og veranda som gikk over 2-3 etasjer, vet du, og vi svingte rett inn. Der var det kjæring som var hjemme alene. Og så kom unga hennes satt ifra skolen med skolebussen da. Eller gul skolebuss, som vi standard i Amerika. Og vi ringde med at hun måtte jo bli veldig skeptisk da. Da Øskara, høgeren satt her i baksett og røkte, vet du, med kvitt kobberhatt på hugget, og jeg vet du, og like leopard-skinn og jakkeslag. Nei, så forklarer du at vi var band da, jeg kom fra Skandinavia, var som drev med innspilling i Nashville, så vi var ute på bygda for å ta noen bilder. Ja, kom inn alle sammen, hun kokte kaffe, vi fikk tatt bilder på verandaen, og unge ble med på bilden, og da vi skulle reise, så sendte med seg et visitkort, og sa da at mannen hennes, uten at han var gardbruker, så drev hun største liquor store i brennvinsbutikken i Nashville, så stikk innom der, så skal de få noe å drikke på. Men vi selvfølgelig kjørte innom der, og jeg fikk i halli med cognac, og så fikk vi stor magnumflaske med champagne. Ja, stilig. Det er saken. Ja, ja, ja. Skulle du i Norge, Kjem 5-6 skærer i sin beste alder med cowboyhatt på hugget og skal ta bilder. Da går døra igjen og låsen på. Nå er det rett frem med haggula bak. Men i England også, der ble vel bilen deres stjert, ble det ikke det? Ja, England, vi var i studio i England, ja, der var, jeg kan sitte og prate på deg timesvis, vet du, men for å gjøre det litt kort da, så hadde vi litt studio i London, på Sørsjø etter Themsen, for den som er interessert, og Suffolk-området, og bestilt hotell oppe i Hyde Park, Leia. Og vi hadde vår egen svarte Plymouth Fury limousin 60-modell, og så hadde vi leid den største og lengste Cadillac-en, da bistet bilutleie, med privat sjåfør, da, for det hadde vi ikke sjåfør til å kjøre det igjen. Men Oddmann,
Han var sjåfør forbi stedet pilotlegget, så han stilte i amerikansk sjåføruniform med sekskant og sjåførlue og mørkeblå frakk og terlenbuks og peneskor og kjøle. Og vi kom ned til Göteborg og da skulle kjøre ferie over da, til Felixstowe i England. Og ettersom vi hadde så fine biler og vi var renommerte personer, så fikk vi lov til å sitte i bilen. Når vi kjørte ombord i ferja, og det ble reservert eget bord da til oss, hva sier jeg til underholdningen oppe i restauranten? Så vi ble kjørt inn i Englands ferja da, med limousiner og henvist og påmester da, til eget bord i restauranten. Og der var det jo et band som spilte, engelsk band som var flinke musikanter, men de spilte jo fugledansen da, og bare Rivers og Babylon, ikke i låter. Så jeg kunne høre at vi var et band, da. Lørte på om vi kunne spille i låt, ja. Ja, klart vi kan spille i låt. Vi ikke spiller rock, Billy Boogie. Og høggeren da, han slo høl i trommet på at han hadde trommet satt der. Og jeg klarer å feilkoble gitaren min, for det var noe slik rart da, vet du, med engelsk strøm og norsk strøm. Og så jeg ødela Fender-forsterkeren til han gitaristen. Å, faen, hva sør du nå vært? Og ikke tror det låt så veldig bra, vet du, for dette var sent på kveld, det var jo Englandsbåten, altså vi hadde jo egentlig fått preparert oss ganske bra før vi gikk på scenen. Og så var vi i studio, det er jo egen historie det, men den Cadillac-limousinen til Bislett, den ble jo parkert i egen limousin-garasje i London, for det... Bislett hadde en egen avtale da, med et engelsk limousinselskap til å vaske bilen og polere den og holde den i orden. Da. Men da hadde ikke vi gutta råd til med vår egen limousin. Altså, den sto i gata, den midt foran hotellet, ja. Midt foran røde løperen på hotellet. Og de syntes nok det var litt tøft om på hotellet at det sto en svart amerikansk limousin midt fremme hotellet hele uka. Altså, den var kjelkte, da, vet du, at den ville ikke starte da vi skulle reise mat. For den hadde jo stått i like råsig, fuktig England-luft, vet du, hele uka, så den ville jo ikke fyre. Og der stod en høy et buss med japanske turister og tok bildet av oss, da. Og den ville jo ikke starte. Og faen, hva er det for noe år? Så hadde jeg lommelykt i handskerommet, da. Og jeg krabbe under bilen, da, for å prøve å finne så tenningsmerke på svinghjulet i intagerkassa, og pølsen, da, vi har rotert i motoren, så ikke finne eneren på fordeleren i pluggledningen. Måtte bytte på, da, med å ligge under bilen, da, oppe i motorrommet. Endelig så fikk vi starte, da. Og der var jo en big block, Mopar, Chrysler-motor, vet du, som brente av den bilen, motoren var fullt av bensin, selvsagt, altså det brente jeg som to granatslag, vet du, og det røykla jo hele gata. Og det hadde skjedd en feil da, med tenninga da vi drev og klundret, da, vet du, så den, det som var litt kjelkete var at den limousinen gikk bare på full gass. Og kjøre en limousin på full gass ut ifra London er mareritt, da. For det er en million gatelys ut ifra London sentrum til du havner på Felix og Ferjeli, men vi klarte å komme oss ut i sentrum, men det var jo full burn-up eller trafikklys. Men til slutt så stoppet han av bilen, det var ikke mulig. Det var bare hark og gikk, og så vidt det gikk rundt, så da fikk vi bare kjørt den ifra oss, da satt den ifra oss på en sideveg ikke så langt ifra Ferjeli. Og så var det å lese over i den der Cadillac-limousinen, da kjører jeg så fort vi klarer til fergeleie. Og da ble vi stoppet da, vet du, til engelsk politi. Det kom en Ford Cortina med hele rullgardinen inn i bakvinduet, vet du. Sving inn til venstre. Turn left. Og uthoppet to engelske politifolk, ikke sant, med hele rutemønster på skyggeluden sin. Og... Da sa han, Oddmann, bli sittende stille i bilen, sånn. Bli sittende stille i bilen. Oddmann hoppet ut av Cadillacen i amerikansk sjåføruniform og litt like mørke briller og terlenbuks og mørkeblå frakk og strøvfrakk og prate, vet du, nyprate og prate. Så helste de til lua, så var vi vinket videre. Da hadde Oddmann sagt at vi var medlemmer av den norske kongefamilien, så vi måtte rekke ferja. Så han beklager veldig at vi hadde kjørt for fort. Litt, men du skjønner det, vi er medlem av norske kongefamilien, og vi må rekke fergen.
Og det gikk. Ja, det gikk. Vi får nå høre, ja. Den norske kongefamilien kan jo flere at det nå. Men hva skal vi si? Vi måtte jo med ferie. Ja, ja, ja. Tider. En kameramann i New York sa det samme, vet du. For da vi drev å filme foran Hotel Astoria på hjørnet med Central Park. Reklamefilm for Vasa knekkebrød. Så var det så mye folk som sto og så på det, vet du. For det var jo film... Team, lys og lyd og litt apparat, ikke sant? Ja, ja, det er jo som... Og vi hadde høytalere med musikkvideo på knekkebrød og greier, da, vet du. Og så sto det så mye folk, og så kom noen like buddhistiske munker bort av kameramenn, og lurte på, hvorfor er det så mye folk som står og ser på dette grinn her? They are members of the Norwegian royal family, sa kameramenn. Really? Jeg synes det var veldig hyggelig at du stakk innom. Ja, så har jeg kvittvål nå. Så da skal du ha mange takk. Lige må du. Lige må du, Trond. Ja. Det var min prat med Eldar Vågan. Med det så Bak scenen ferdig for denne gang. Jeg heter Trond Harald Hansen. Tusen takk for alt du har hørt på. Flere podcaster finner du på iTunes, og helt ny podcast dukker opp om en uke.